President, jeg håper jo at dette spørsmålet oppfattes som saklig av kunnskapsministeren. Helse- og omsorgssektoren har et stort behov for å utdanne flere helsefagarbeidere. Fra 2010 er det innført ny eksamensordning for voksenopplæring i helsefag med endret eksamensform og tidspunkt. En rekke elever i Hordaland som gjennomførte utdanning i 2009 og avla eksamen i januar 2010, har i ettertid fått underkjent eksamen og står nå uten kompetansebevis som fagarbeidere. Hordaland fylkeskommune har tatt saken opp med Utdanningsdirektoratet i brev. Vil statsråden gripe inn og sikre at elevene får sine fagbrev som helsefagarbeidere? Kunnskapsminister Kristin Halvorsen. Hordaland fylkeskommune er gjort kjent med gjeldende regler gjennom et svarbrev fra fylkesmannen i Hordaland på spørsmål fra fylkeskommunen om forståelsen av forskriften på dette punktet. Jeg har fått opplyst av Utdanningsdirektoratet at Hordaland fylkeskommune likevel arrangerte eksamen etter den gamle ordningen i januar 2010. Fylkeskommunen har i ettertid kommet til at de nye eksamenskravet må følges, og har derfor besluttet at kandidatene som avla eksamen etter gammel ordning i januar, må avlegge skriftlig eksamen på VG3-nivå. Det er fylkeskommunen som har ansvaret for å gi et forsvarlig opplæringstilbud og gjennomføre eksamener i samsvar med gjeldende regelverk. Fylkeskommunen har blitt gjort kjent med det nasjonale regelverket på området, men har likevel ikke tilbudt elevene korrekt eksamen. Jeg forutsetter at fylkeskommunen gjør det som er nødvendig for å avhjelpe den uheldige situasjonen som de gjeldende kandidatene har kommet opp i. Og da vil jeg oppfordre fylkeskommunen til å gjøre følgende. I forskriften til opplæringsloven så er det en generell hjemmel for å gi dispensasjon fra reglene om vurdering i særskilte tilfeller. Fylkeskommunen har derfor anledning til å søke direktoratet om dispensasjon fra det gjeldende eksamenskravet i forskriften. En eventuell dispensasjon kan innebære at de aktuelle praksiskandidatene kan få godkjent den eksamen de gjennomførte i januar. Relevante momenter i dispensasjonssaken kan være at det er gjort feil, og at det er gitt mangelfull informasjon. Så min veldig klare oppfordring til Hordaland fylkeskommune det er søk umiddelbart om å få en dispensasjon fra dette. Det er eksamenskandidater her som har kommet i en veldig fortvilet situasjon, og som helt opplagt har trodd at den eksamen de tok var den som kunne gjelde. Henning Warloe til oppfølging. President, jeg takker statsråden for svaret og er helt enig i akkurat den oppfatningen av denne saken. Vi har å gjøre med en ganske stor gruppe voksne arbeidstakere som har gjort det som vi alle ønsker, nemlig å ta voksenopplæring, i dette tilfellet gjennom fylkeskommunen, for å få økt kompetanse i den viktige jobben de gjør, i dette tilfellet innenfor helse- og omsorgssektoren. Og det er jo noe som vi alle ønsker at flere voksne arbeidstakere skal gjøre. Og så opplever man altså da, eller disse elevene opplever da, at de føler seg lurt. Så jeg er veldig glad for det statsråden sier om mulighet til å søke om dispensasjon. Nå er det jo slik da at opplæringsdirektørene i flere fylkeskommuner, i hele 5 fylkeskommuner, hvorav Hordaland er en av de, sendte et brev til Utdanningsdirektoratet 2. november i fjor, altså en god stund før eksamen ble avholdt i januar, 2. november i fjor, for å få en oppklaring i de forskriftsendringene og en del formuleringer der som skapte tvil og usikkerhet om disse elevenes situasjon. Så jeg vil gjerne oppfordre statsråden til å gjøre en grundig vurdering av akkurat disse formuleringene. Jeg er kjent med at flere utdanningsdirektører i flere fylker har tatt opp dette spørsmålet, fordi det dreier seg om hvordan man vurderer realkompetanse. Det er et litt annet spørsmål, fordi det som dreier seg om eksamen for de som nå hadde tatt eksamen i januar i Hordaland, og som fikk den underkjent i ettertid, det dreier seg om det regelverket som er i dag, og hvordan det er å forstå. Og der ser jeg at også utdanningsdirektøren i Hordaland sier at regelverket er å forstå sånn at denne typen eksamen i dag ikke kan gjennomføres, men det finnes heldigvis dispensasjonsmuligheter. Men ser jeg nå nøye på om regelverket på dette området her er godt nok i forhold til det ønsket vi har om at voksne mennesker skal kunne få godkjent sin realkompetanse og få tatt fagbrev i godt voksen alder. Så det er en sak som jeg jobber med akkurat nå. Ja, jeg
Jeg takker for det svaret også, og jeg synes det er bra at statsråden vil se på dette. Jeg synes jo prinsipielt at det må være en mulighet for godt voksne arbeidstakere som har en lang yrkeserfaring å kunne få en vurdering og en fordel av den realkompetansen som de da har, for vi trenger jo disse arbeidstakerne fortsatt i spesielt denne viktige sektoren. Takk. Statsråd Halvorsen. President, det er jeg helt enig i. Det er veldig viktig at det er mulig for voksne med mye erfaring bak seg i arbeidslivet å få anerkjent den realkompetansen de har, og få mulighet til å få tatt fagbrev. Spørsmålet her dreier seg om på hvilken måte skal man legge til rette for dette, og det ser jeg nå nøye på.